kjapp pause, og så skal vi ta en danse da, hvis klokka mi. Ok, Britney. Jeg heter Elaine, forresten. Denne er datteren din. Jeg går ikke. Herregud. Pappa gjør sånn at... Charlie, hva er det kua sier? Imponerende. Ja, bare så du vet det. Neste gang så vil vi be alle mammaene og barna synge en sang sammen. Det kan bli gøy. Og bare så du vet det, så er det ingen konkurranse, da. Nei, det hadde ikke gått med min musikalske bakgrunn, vet du.